Hei sann! Se litt nøye etter nå. Se på bildet. Se på videoen. Hvor ser du skyggen min? Der! Der kom den. Lever du livet som en skygge av deg selv? Er du den du egentlig ønsker å være? Hvor du har styrke og kjenner at du er varm i hjertet, du har en klok hjerne, du har verdi, du betyr noe, du føler livet er topp, og noen ganger det motsatte? Eller går skyggen din så inn i omgivelsene at den faktisk ikke syns? Har du mistet litt synet av den du egentlig er? Og kanskje tenker at nei, vet du hva? Jeg har mistet meg selv. Vit da at det trenger ikke å være sånn. Det er bare noe som er midlertidig. Din skygge, den finnes fordi du er. Og nå handler det kanskje mer om å omfavne den, ta den imot og være glad i akkurat den du er, her oppe i hodet, i hjertet og resten av kroppen.